Som arkeolog i fylkeskommunen så jobber jeg mye med plansaker, fradelinger, konsesjonssaker i forbindelse med kraftutbygginger og linjebygging. Men også en del fredningssaker. Det er jo de tre F-ene som står ganske høyt i arkeologien. Og det er forvaltning, formidling og forskning. I fylkeskommunen så er det mye forvaltning, altså vi skal prøve å ta best mulig vare på kulturminnene. Og så blir det en del formidling. Ikke så mye forskning innenfor i forvaltningen. Det viktigste jeg har med meg fra utdannelsen, det er kanskje den kritiske tenkingen og analytiske tilnærmingen til hver problemstilling. Arkeologien er jo også et håndverk, og det er å lære seg de sporene i landskapet, og lære seg landskapsanalyse, og kjenne igjen kulturminner, er jo selvfølgelig det aller viktigste når man er ute og skal befare og registrere og gjenkjenne kulturminner. Og den nordnorske kulturen er jo blandet både i tid og rom, sånn at du må jo kunne kjenne igjen og kunne si at et krigsminne er et krigsminne og ikke en fangstgrop.